Hei, Lyngdalingen. Lea her. Vi har ventet deg her i dag, for vi har en viktig annonsering. Jeg har satt sammen noen videoklipp, som er litt av mulighetene vi sammen kan bruke og lage til kampanjer og støtte til næringen i Lyngdal by og kommune. Ellers så har jeg brukt datastemme for videoen. Rundt på denne side er det lagt inn noen visninger som kan skape ideer, men er selvsagt ikke ferdige løsninger og tekster heller ikke utarbeidet spesielt for ideene de skal tilpasse. Så se på det hele som et potpourri for mulighetene. Sommerturister velger og har valgt sine ønskede ferieplasser, så kampanjer og markedsføring må settes i gang snarest. Og det er der vi kan hjelpe, og starte allerede i morgen. Her kommer et lite budskap man bør sende ut til alle i Lyngdal by og kommune. Vår nå nye Lyngdal by og kommune ønsker deg hjertelig velkommen til denne felles innsatsen som vi nå setter i gang her i Lyngdal. Hver enkelt av oss har en viktig rolle ved å vise hva som er våre egne samfunnskvaliteter. Ved gjennomgang og avdekning kan vi alle være med og hjelpe med innsamlingen av informasjon om hva du selv ser for deg kunne skapt den beste plassen i verden å bo og leve i. Vi er et mangfold av spesielle individ som alle har en egen forståelse om hva sine høyeste ønsker er. Vi er sammen den totale Lyngdal by, hvor hver enkelt av oss kan gjøre forskjellen. Selv om det kun er ved å gi et lite smil, kan det være nok til at en person føler seg litt bedre den dagen. Dersom vi tar frem vårt beste for å oppnå et samlet bedre resultat, vil fremtiden uansett ha flere med gode tanker enn ved utgangspunktet, og hva du har i dine drømmer vil være nærmere enn noen gang. Vi har laget et skjema som vi vet du vil hjelpe oss med å fylle ut. Alt er uten nødvendig personlige data, men dersom du ønsker å vite om andre hadde samme ønsker som deg selv, kan du legge inn e-post eller SMS-nummer, så vil vi sende deg resultatene på det du har valgt. Bare trykk på den grønne knappen under denne videoen. På forhånd hjertelig takk, og en stor klem fra alle oss i denne vakre Lyngdal by, eller som lyngdaling burde blitt omdøpt til Lyngdalingen. Ha en fantastisk dag, kveld eller natt videre.